Jolene, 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 Jolene. Oh, please don't take him just because you can. Hanne Sørvåg og Maria Haukås Mittet er blant artistene som skal synge for publikum når TV-programmet Sankthans sommerkveld med redningsskøyta sparkes i gang fra Vollen i Asker mandag. Og begge innrømmer at de har et nært forhold til havet, og de ser frem til å underholde publikum. Du, jeg er jo veldig glad i sjøen. Jeg har jo mine foreldre fra Karmøy og Haugesund, og har jo vokst opp der ute med gården, og vi hadde brygge og båt, var mye ute i den. Og en morfar som var sjømann, og en onkel som alltid hadde båt og var glad i å være ute på sjøen. Så jeg elsker det, og jeg har hatt hele min oppvekst ute i båt. Du er en litt sjøulk? Ja, jeg er veldig glad i det. Og jeg har savnet det veldig etter jeg kom til Oslo, der jeg har en kamerat som har en fin trebåt, så får jeg lov til å være med han ut av og til. Men jeg merker at jeg savner det veldig, og jeg ender nok opp med et lite hus, en liten brygge og en egen liten båt. For Haukås Mittet så blir det ikke bare sceneshow på mandag, hun skal også slippe en ny singel. Jeg har begynt å krype hjemover med nordnorske viser. Så kommer plata i oktober, men foreløpig så er det da en singel ute som heter Himmel imellom oss. Det gleder jeg meg veldig til. Mm. Og den er litt din hylleste Nord-Norge igjen, eller? Å ja, i høyeste grad. Og jeg merker det at bare med å har jobba med et sånt type materiale igjen. Det har skarpa til dialekt og alt mulig her nå, og linne og i det hele tatt.